Eksponentialfunksjoner er viktige. De forekommer ofte både i fysikk og i ingeniørfag. La oss da bare repetere kort hvordan er det e opphøyd i x-funksjonen ser ut. Så hvis vi har f av x er lik e opphøyd i x, så går den gjennom punktet 1. Punktet 0,1, altså 1 på y-aksen her. Og e i nullte er jo lik 1. Og når vi får da e i minus uendelig, så krabber den mot 0. Det blir en asymptote, og så stiger den da veldig fort oppover sånn. Så det er f av x lik e x det, grafen til den funksjonen. Og la oss bare se på den i et digitalt verktøy. Vi ser at den går gjennom punktet 0,1, altså 1 på y-aksen. Den nærmer seg opplagt x-aksen, altså y lik 0, som en horisontal asymptote, og så stiger den veldig, veldig hurtig utover her sånn. Så slik ser grafen til e i x-funksjonen ut. Da skal vi ta et eksempel på å drøfte en slik eksponensialfunksjon. Og jeg setter opp f av x er lik 8x ganger e opphøyd i minus en halv x, eller x todeler. Og det er da den funksjonen som vi skal drøfte. Og det er naturlig da på punkt 1 å finne topp- og bunnpunkter, sånn som vi ofte gjør. Topp og bunnpunkter. Og da husker vi at vi må derivere funksjonen, så la oss prøve det. Og det store bildet her nå, det er at vi har et produkt. Det står 8x ganger e opphøyd i minus x halve. Så vi må derivere det som et produkt. Og da skal vi først derivere 8x, og det er bare lik 8. Ganger, og så skriver vi opp igjen den andre her, e opphøyd i minus x halve. Og så skal vi da ha pluss, så skal vi skrive opp igjen den første funksjonen, 8x, og gange med den andre funksjonen derivert. Og da hopper vi over en par centimeter og skriver opp e i minus en halv x, og så må vi derivere den. Og da lønner det seg å huske på at minus x halve er lik minus en halv ganger x. Slik at når vi deriverer kjernen her, så får vi rett og slett bare minus en halv. Og da må jeg ta det i en parentes slik. Og her ser vi at vi setter litt, ja, vi kan ta ganger litt til. Minus x halve, og så ser vi at det blir minus på den. Da blir det 4x ganger e opphøyd i minus x halve. Og her ser vi tydelig at vi har 4, og så e opphøyd i minus x halve, som felles faktor. Så jeg setter den utenfor en parentes, og da får jeg en 2 på første leddet, og så får jeg en minus x på den andre her. Så det skulle være et uttrykk for den deriverte. Og da lønner det seg å sette opp den på fortegnslinje. Og vi ser at denne funksjonen den er definert for alle x. Det er ingen punkter hvor dette skjærer seg. Samme hva x er, så har dette uttrykket mening. Så vi ser at nullpunktet, det blir bare et nullpunkt, det er når x er lik 2. Slik at f derivert av x er lik sånn. Hvis x-en da er veldig stor, så blir opplagt parentesen her negativ. 4 er alltid positiv, og e opphøyd i noe er alltid positivt over x-aksen.
slik at vi får positiv ganger negativ når x'en er stor. Så her får vi negativt. Og omvendt, når x'en blir minusuendelig, så blir dette positivt. Sånn. Og det betyr at her får vi oppover og nedover. Så vi får et toppunkt når x er lik 2. Og det betyr at vi kan skrive 2, komma, og så må vi regne ut funksjonsverdien i 2 ved å sette 2 inn i det opprinnelige uttrykket her. Og hvis vi gjør det, så får vi 5,89. Man kunne bruke eksakte verdier her også. Da vil vi få e i minus 1 og 16, så han kunne her bruke eksakte verdier også. Og da får vi toppunkt på den. 2, og så 5,89. Så kan det være andre ting som er interessant her. For eksempel, finnes det noen vendepunkter? Og da må vi derivere en gang til. Og da blir spørsmålet, skal vi bruke dette uttrykket å derivere, eller skal vi bruke dette? Og da er det nok det siste som er det enkleste, å prøve å derivere den. Så vi får f dobbeltderivert av x er lik. Og da skal vi derivere den første, og det blir da 4 ganger, så hopper jeg over litt, e oppi minus x halve. Og så deriverer vi kjernen, som er lik minus en halv. Slik. Nå har jeg derivert den, og så skal jeg gange med den andre, bare å skrive den opp igjen. 2 minus x. Slik. Og så er det pluss, og så skal vi skrive opp igjen den første faktoren, 4 ganger e opphøyde minus 6 halve. Og så skal vi derivere den andre. Og deriverer vi den, så får vi minus 1. Og da ser vi at vi kan forenkle litt her. 4 ganger en halv, det er 2. Så vi får minus 2 ganger e opphøyde minus x halve. Og så får vi 2 minus x, og så får vi pluss der og minus der, det blir minus 4 ganger e opphøyd i minus x halve. Og her kan vi sette litt utenfor. Vi kan vel sette minus 2 ganger e opphøyd i minus x halve utenfor. Og hva får vi da igjen? Da får vi igjen først denne her 2 minus x. Og så får vi den, når vi har satt utenfor 4, så blir det 2 her. Og fortegnet blir vel pluss 2. For hvis vi nå ganger ut, så får vi 2 ganger minus 2, det blir minus 4 ganger den e opp i minus x halve. Så vi får altså et uttrykk, minus 2 ganger e opphøyd i minus x halve, og inni parentesen så får vi da 4 minus x. Det er vel like pent her å ta den minusen der inni parentesen, sånn at vi får 2 ganger e opphøyd i minus x halve, og da må vi bare snu, så vi får x minus 4 inni her sånn. Og det skulle være den dobbeltderiverte. Og så må vi da sette opp denne på en fortegnslinje. Og vi ser at denne er bare lik 0 når x er lik 4. Og f dobbeltderivert av x, det blir da, hvis x'en er veldig stor, så blir denne parentesen, den blir positiv. E opphøyd i noe er alltid positiv, 2 er positiv, så vi får positiv her. Og så når x'en er mindre enn 4, så får vi negativ.
Og det betyr at her så får vi da hul åpning nedover og hul åpning oppover på den måten. Og det betyr at da har vi rett og slett et vendepunkt når x-en er lik 4. Og hvis vi da regner ut funksjonsverdien i 4, da må vi altså sette inn 4 her oppe. Det kunne vi gjort veldig vakkert med å beholde e opphøyd i noe greier der, men vi kan også regne ut på en kalkulator og få en tilnærmingsverdi. Da vil funksjonsverdien bli 4,33. Og dette er da et vendepunkt. Og det blir nok også det eneste vendepunktet. Og vi har på en måte nå kartlagt hvor er det vi har krumning med hul åpning nedover. Jo, det er til venstre for 4 når x-en er mindre enn 4, og hul åpning oppover når x-en er større enn 4. Så vi har analysert krumningsforhold. Så er spørsmålet, er det da noen andre ting vi kunne se på her sånn? Og det er ikke noe vertikal asymptote, men kanskje vi kunne ta litt asymptoter på C. Og da tror vi bare tar en liten spansk en her. Vi bare lærer at sånne eksponensialfunksjoner, de vokser veldig fort, og de går veldig fort mot null. Når i dette tilfellet x-en går mot uendelig, så går e opp under minus uendelig, det går veldig fort mot null. Mye fortere mot null enn det en potens gjør, for eksempel x opphøyd i første. Det er ikke godt å vise akkurat det, men vi bare prøver å huske eksponensialfunksjoner går fort mot uendelig og fort mot null. Og i dette tilfellet så vil altså da denne faktoren bli veldig fort mot null, mye fortere enn den. Så vi skjønner at vi har altså en horisontal asymptote for y. Ja, y er lik null, det er hor-asymptote. Slik. Og det er altså når x-en blir stor, sånn 10, 20, 30, da går denne faktoren veldig fort mot null i forhold til den x-faktoren, eller 8x-faktoren. Og da står det bare igjen at vi viser hvordan dette her ser ut når vi tegner grafen. Og her har vi grafen, og vi ser at y lik 0, det stemmer at det er en horisontal asymptote når x-en går bortover mot store tall. Og vi får toppunkt på x lik 2, og vi skulle få nesten 6, 5,89, og det stemmer veldig bra her på x lik 2. Og vi får et vendepunkt her på x lik 4, og vi skulle da få 4,33. Så dette stemmer, dette bildet, denne grafen, stemmer bra med det vi har fått til her sånn.